Der står han en gang mørk. Og Jon Morten, Follo må ha. Follo har poeng å gå på. De har 300 poeng. De har like mange sentrum som Hallingdal hadde som utgangspunkt. Follo må skyte til 99 poeng. Og må ha tre sentrum. Da er de likt med Hallingdal. Og Inga Mørk, du kan altså bli historisk her og bli med på det sjette laget på 20 år som får 400 poeng. Og da må du ha 100, og vi skjønner at det er en mektig oppgave. Du klarer deg med 99 og 3, sier Mortensen, og vi stoler på det. Her er det første skuddet for Inga Mørk. Det er 10,4. Det er andre skuddet. Det sitter litt høyt det også, 10,4. Det er tredje. Det er midt i 10,9. Det fjerde for Inga Mørk. Det er 10,2. Det er strålende skutt. Så kom det litt av vindbygget, Inga. Du hadde lavt skytetempo, og vi fulgte deg inne på standplass. Det kom med vindbygget akkurat når du gikk løs på skudd nummer 5 og nummer 6. Her er skudd nummer 5. 10,0. Du klarte deg innenfor ringen. Og så ventet du lengst av alle før du skjøt det sjette skuddet. Du var den eneste som satt igjen på kne. Skudd nummer 6 ble 10,9. Fantastisk serie. 60 poeng på 6 kneskudd fra skive 3 med 300 som utgangspunkt. Krusa du inn nå da. Her er skudd nummer 7. 10,7. Og du må altså ha 399 med 3 sentrum for å klare det. Og Jon Morten, jeg har måttet ha 3 sentrum for å komme likt, og har jo nå fått sine 3 sentrum. Tåler 29 poeng, og allikevel i hvert fall kommer likt med Hallingdal. Her er skudd nummer 8. Det er en yttertier. 380 poeng. Her er det 9. skuddet for Inga Mørk. Det er 10,6, og da har du 4 sentrum, Inga og Jon Morten. Hva betyr det? Inga Mørk tåler en 9 på siste skudd for at Follo skal være i tet. Du tåler en 9 og enda vil Follo lede, men du kan også skyte dere opp i rekordpoengsummen 400 poeng. Vi får det avgjort her. Er skudd nummer 10 for Inga Mørk i Follo. 10,2 og 400 poeng for 6. gang på 20 år. Fantastisk av Follo. Fantastisk. Og for et press det å ligge der med 300. Da tror jeg vi rett og slett går klar for anvisning av det aller siste laget i samlagsskytinga. Du må ha 100, og du må ha 1 sentrum for å komme likt. Mats André, følg med. Her er skudd nummer 1. 10,7. Det var den ene sentrum for å komme likt med Inga Mørk og med Follo, hvis du fullfører inn med Tira. Her er skudd nummer 2 for Mats André Hansen og Akershus. Det er 9,1, og Follo har blitt årets mester i samlagsskyting for ungdom. Rett til topps med Follo-laget Daniel Strand, Kari Mørk, Eileen Hammer og Inga Mørk. Aller først, vi må få ankerdamen til å komme hit litt grann til meg. Inga, hallo, hallo. Er du så glad nå? Ja, jeg trodde det gikk skikkelig dårlig. Ja, vi så du var veldig spent. Ja. Du er fremragende skoskyting. Ja, det gikk i hvert fall. Men det var en som sto bak ryggen din, skjønner du, når vi hadde anvisning. Og hun sto og gjorde sånne her tegn at spikeren måtte komme igjen. Hun hadde ikke mer tålmodighet, så var det spennende for deg også. Ja, jeg synes han var veldig treg. Ja, vi skal gi ham beskjed om at hun må skynde seg neste gang. Ja. Hvor spennende er det å følge med på det her da? Jeg synes det var verre å se på henne og skyte selv, jeg må si det. Er du enig i det? Ja, dette er nesten om altså. Ja, når dere står her og dere skyter tidlig, og så er det mange som skal skyte senere. Hva har dere egentlig tenkt på da? Om å bli fort ferdig da. Fort ferdig, ja. Og så har vi en hane stående på siden her. Hvordan er det å ha i ankerkvinne? De gjør jobben sin, dem. Det er deilig. Det er rett og slett deilig. Det er det, ja. Så damen eller jenten er best?
Det ser sånn ut i hvert fall. Ja. Hvor høyt er det her? Det er, ja, ubeskrivelig. Ja. Da synes jeg at vi skal få et skikkelig jubelbrøl her på Steinplass. Gratulerer!